Bill, come here, Mierano. Press Dani, hold the flash. Come here, Roberto. Come here, Stilling. Hey, come on, Trombo. Join me, Paul. Come on. So good, Trom. Slik man gjør sånn! Er ikke du snur det nå? Jo, litt mer. Det var det der til meg. Jeg har lyst til å snur det, men det kommer ikke hardt tid. Men nå må vi ha middag, fordi han ble så sinnet forrige gang vi var på seg.